Hei og velkommen til webinar med Fusion. Det veldig hyggelig å få lov til å ta tak I et veldig dagsaktuelt tema I disse tider hvor vi ser at strømprisene går litt opp og ned. Og for mange så jo dette en stor utgift I hverdagen. Så vi her I dag for å snakke litt om verdien av det å flytte forbruk. Og da har jeg med meg Kenneth fra Enfo, som en av våre samarbeidspartnere. Mm. Og vi skal jo langt ned I ditt område etterpå, Kenneth, men jeg tenkte jeg bare skulle ta seerne våre med på en liten innledning først. Og vi I Futurom, vi installerer jo smart hjem, og I 2021 så så tror vi at vi kommer til å installere I størrelsen 25 000 nye smart hjem. Og vi tror at mange av de her, de vil jo også gjøre det fordi at de har lyst til å endre strømforbruket sitt, og ikke minst da redusere energifakturaen, eller kostnadene ved energi. Så det litt av det vi står. Så jeg tenker at det en av de første tingene som jeg kunne tenke meg at vi kikket litt inn I, det jo hvordan vi da jobber for å hjelpe egentlig strømselskapene til å tilby litt fremtidige tjenester da, til våre kunder. Så jeg tenkte vi skulle starte litt grann, Kenneth, med å snakke litt om hvordan strømmarkedet fungerer I dag. Yeah. Så jeg tok med meg et par bilder her fra Futurom-appen som jeg tenkte vi skulle bruke samtidig. Og helt til høyre her så ser vi jo det, altså denne moderne strømmåleren, eller AMS da, som mange kaller det, og en liten enhet som kan settes på den for å måle forbruket. Der finnes det ulike løsninger I dag. Noen bruker Tiberpuls, og andre bruker ulike løsninger. Mm. Og det jo tilsvarende da, som vi har her. Yeah. Men det jo bare en måte enhet I dette. Det handler jo veldig så mye om hvordan fungerer egentlig dette strømmarkedet. Ja. Så kanskje du kunne gitt oss en liten sånn introduksjon til strømpriser og... Absolutt. Det her med AMS-målere og innhenting av timesforbruk jo en sånn game changer I kraftmarkedet. I gamle dager så hadde man jo månedsavlesninger, og da var strømselskapene og nettselskapene nødt til å forholde seg til gjennomsnittsforbruk. Men med de her nye AMS-målerne og de nye HAN-modulene, så kan man jo få ut sanntidsinformasjon om mye du bruker. Og det endrer hele rollespillet her. Akkurat det gjelder strømprisene, så det veldig enkelt forklart, basert på to ting. Det basert på hvor mye kraft som tilgjengelig, og hvor mye forbruk som kommer. Så alle selskaper som leverer energi, eller forbruker energi I kraftsystemet, de opererer seg såkalt balanseansvarlige. Så de rapporterer inn på forhånd hvor mye forbruk de tror de skal ha, og hvor mye produksjon de tror de har. Og da snakker vi typisk om sånne vannreservoarer yes. Vannkraftverk og store strømleverandører. Og når alle disse her melder inn forbruk og produksjon, så blir rett og slett et priskryss da, på hvor mye skal prisen på energien være I hver eneste time, basert på tilgjengelig kraft og forventet forbruk. Ja, så det da de prisene som vi som husholdninger eller som forbrukere ser da på Nord Pol-prisen? Yes, helt riktig. Og den dagen, den prisen settes jo da typisk dagen I forvei. Mm. Så man kan gå inn på Nord Pol, eller bruke kanskje Tibers sitt API hvis man ville, til å hente ut prisene. Som det Nord Pol da som publiserer disse prisene. Så dagen før så vet man når det lurt å bruke opp strøm, og når det lurt å ikke bruke strøm. Ja, og hvis vi bare sikrer oss noen dager tilbake, så kunne vi jo følge med på den oversikten og se at mellom 8 og 9 på morgenen, så kostet da strømmen 2,40 kroner for en kilowatt, mens bare 3 timer før, så kostet han da 50 øre. Så nå svinger det ganske mye. Ja, og da det veldig verdifullt å ha mer kontroll på strømforbruket sitt. Vi kommer litt tilbake til det med verdi, og vi snakker om fleksibilitet, men... bare det å ha kontroll på strømforbruket opp mot prisene når de varierer så mye har masse verdi for sluttkundene. Ja, så det du sier egentlig, det å bare kunne forstå når prisen endres, det kan hjelpe deg ganske mye da. Og det handler vel også om når man bør lade bilen og disse ulike tingene hjemme. Absolutt. Bra. Da, sånn at vi knytter dette opp imot hva du som forbruker kan gjøre, så tok jeg med disse bildene fra
fra FutureSom-appen, fordi at hvis du installerer en sånn enhet i strømmåleren din, så betyr det at du ser hvor mye strøm du bruker samtidig. Mm. Og jeg kan også gå inn da og se på detaljert forbruk i løpet av dagen, for eksempel. Som vi ser i bildene her, og jeg kan gå inn og se på hvilke enheter, om det er elbiladeren eller varmtvannsbåleren som bruker strøm da. Og det er, gir jo veldig nyttig informasjon, og da er vi jo litt inne på kjernen her. Vi tror jo på, og det er derfor vi sitter her i dag, at vi kan bruke den informasjonen her til noe mer. Mm. Og hjelpe forbrukeren. For eksempel så er det er jo ikke viktig at varmtvannsbåleren bruker mye strøm når strømmen er dyrest. Den kunne vi ha flyttet på. Mm. Eller vi kunne også ha flyttet på den hvis det er problemer i nettet som gjør at nettselskapet har lyst til å kjøpe den, ikke skru på av oss. Mm. Så her er det flere muligheter, og det er jo litt av det som FutureSom i disse dager utforsker og utvikler nye løsninger da, sammen med NFO. Mm. Fordi at vi tror at det er vi står for en stor endring i markedet. Mm. Og disse endringene vi da står foran, de kan vi jo synliggjøre med det bildet vi skal se nå på disse tre forskjellige nivåene. Mm. Og da tror vi på at alt dette kan jo styres av en smarthub. Og fra venstre ned i bildet her så ser vi da dette at vi har lyst til å hjelpe husholdningen å styre, eller hus og hytter, å styre energi og effekt da inni boligen. Mm. Det man har lyst til å gjøre. Men vi tror også at det er et par andre viktige liksom, dimensjoner når man skal se litt fremover. Og det i midten her, det er det vi kaller flåtestyring. Der har vi et veldig spennende prosjekt på gang sammen nå, mm. med Skagerrak Nett, eller nå Lede, mm. Som nettselskapet heter, hvor vi styrer opp til 200 boliger. Utifra behovene i nettområdet. Vi skal fortelle litt mer om det etterpå. Og så helt til høyre, så er det jo det vi ser her på kallet stor utrulling i store deler av EU om dagen, og det er dette handel med fleksibilitet, eller kallet handel med verdien da, å flytte på forbruk. Hvor ulike nettselskaper ser at de har behov for dette, og jeg er villig til å kjøpe den verdien. Mm. Der prøver vi oss ut etter et prosjekt sammen, nede i Arendal og Grimstad og Lillesand, som vi også skal ha kort inn på etterpå. Absolutt. Og så er jo grunnen til at Kenneth fra NFO er med, er jo også at når vi FutureSom, vi styrer jo alt som skjer inne hjemme, og vi kobler opp dette sammen, så er det jo deres software også som vi bruker her da. Mm. Jeg vet ikke om du har lyst til å kommentere det er basert på mitt perspektiv når jeg ser den her. Det som er veldig fint med den viser at det er flere måte, områder hvor man kan hente ut verdi av å ha et smart prisløsning. Vi gjenfor jobber jo med teknologien som skal til for å koble oss på disse ulike markedene. Og vi har primært jobbet opp en del mot bedriftsmarkedet. Men hvis vi ser her, så ser vi at både energitariffer og energiforbruket kan være lønnsomt å måtte jobbe opp mot. Og man kan få behov, altså ønske fra nettselskapet å drive med flåtestyring. Og så har man de som har dratt den hele veien, som ønsker å jobbe med fleksibilitet via handel. Det er noen nettselskaper som kan man kalle gått til neste steg, hvor de ikke bare styrer, men de henter fleksibilitet. Men jeg kan forklare det litt med en egen figur. Bare få bytte et skjerm her. Det er litt lag på sendingen. Men uansett, så er det poenget er at det er flere nivåer som ønsker å hente fleksibilitet fra hjemmet. Og det kan man da måtte stacke opp på hverandre som forskjellige verdiøkende forslag, da, eller verdiforslag oppå. Her har jo du brakt et bilde, ja. Kenneth, som jeg er litt usikker på om forbrukerne helt forstår. Så, jeg skal gjøre det superenkelt. Så jeg håper du gir oss en god forklaring her. Flextools er jo vårt verktøy, så det er liksom navet i det systemet her da. Men det er egentlig det den figuren prøver å si, er at det er to, i dag er det to hovedområder hvor man kan hente ut fleksibilitet, eller to markedsområder. Det ene er jo Statnett og Svenska Kraftnett og de nasjonale nettselskapene som skal drifte nettet.
De er veldig opptatt av at 50 Hz skal opprettholdes, og at det ikke skal være noen flaskehalser på et kryss og tvers. Og de har i dag behov og kjøper fleksibilitet. Så de reserverer i dag hos strømselskaper muligheten til å endre forbruk. Men på helt samme måte på høyre side, litt bak bildet av oss her, så er det skrevet nodes. Og det er da lokale markedsplasser. Det kan være eksempelvis da, som i Nordflex-prosjektet som vi kommer tilbake på, et nettselskap som har et lokalt behov som også ønsker å bruke en slags markedsplass. Så vår jobb som Flextools, eller som Enfo da, som leverer Flextools, det er å sørge for at disse markedene, at vi knytter oss opp mot flest mulig markeder. Og så søker vi sammen med forskjellige teknologileverandører, sånn som FutureHome, å få tak i laster. Så det er jo nederst på figuren her, så ser man jo industrielle laster, og vi kan også ha privathusholdninger. Og alt dette kan vi i en måte samle, vi kaller det aggregere, litt merkelig ord, men vi lager en pool da, med forskjellige typer laster. Og når man får nok volym i en sånn pool, så kan man gå på disse markedene. Og der er det jo strømselskapene som vi leverer tjenestene til, som måtte er en aktør i markedet. Så vi leverer teknologien som disse strømleverandørene trenger. Og vi kobler da det fleksible forbruket opp mot disse markedsplassene. Og et eksempel på det er jo dette prosjektet som vi var inne med Stas, og som vi jobber nede i Porsgrunn, hvor det både er en skole og boliger rundt i dette området. Som utgangspunktet ville vært operert ganske forskjellig, men med hjelp av deres verktøy så vil man altså kunne sitte og se helheten av strømforbruket og styre det på tvers av disse her. Helt riktig. Og da et helt konkret eksempel kan det være en kald vinterdag hvor man har en trafo, så vi kaller det en nettstasjon, da, som er overbelastet. Eller kan det være at nettselskapet har blitt likehold en dag og ønsker å måte, ha litt marginer så de ikke sprenger kapasiteten på trafoen. Og da kan de flåtestyre og koble ut litt laster på forhånd. Så det forteller liksom hvordan vi kommer inn da. Bra. Da tenkte jeg vi skulle, nå har vi jo snakket litt sånn overordnet og gitt litt innblikk i hva vi tror om fremtiden her. Og det er jo ikke bare sånn at vi jobber i Norge, vi jobber jo også i andre land sammen. Så vi tok med det til oversiktsbildet. Det illustrerer jo mest at dette er ikke et norsk fenomen. Vi kunne utvide kartet. Dere er jo i andre deler her også. Men det vi tenkte å konsentrere oss med i dag var jo litt av det som skjer i Norge da, for det er jo det som er på en måte nærmest oss. Og da tenkte vi å ta dere med ned til Porsgrunn. Og da, en av de viktige delene som foregår der nede, nå fikk vi ikke med det i studio da, men jeg tok med et bilde av det for å illustrere litt. Og det er klart at det er denne type kollegaer, altså dette er jo installatører med Norgeseliten da, som vi jobber en del sammen med. Og de gjør en utrolig viktig jobb, for de er jo hjemme hos kundene, og de installerer FutureHome. Og de installerer da typisk enheter som dette her, en termostat, det man kan si er en smart termostat, som er på varmekabelen din. Og når denne termostaten er koblet inn, så kan du jo både styre den som du gjør i dag på veggen, men den vil også kunne la seg styre av FutureHome. Og den kan også styres av systemet vi snakker om nå. Plutselig så er dette liksom en ressurs opp i energiverden som man kan få betalt for. Og for å gi da litt bilde av dette, så er det jo sånn at vi, når vi er ute hos kunden, eller da når de vi bruker lokalt da i Porsgrunn, når Herøy Elektro er ute hos kunden og installerer dette her, ja, så går de inn i FutureMappen, og så installerer de det som heter Flex. Det betyr at de går inn i den delen av FutureMappen som heter Playground, og så velger de den som heter Flex Energy. Det er det bildet vi ser da til venstre her nå. Da trykker jeg den knappen som nå er grå til venstre, så lastes denne ned på min FutureHome Smart Hub, og så er jeg i gang. Og så trykker jeg på disse tre prikkene her, og da kan jeg gå inn og sette opp dette her. Det, når vi jobber i
I dette prosjektet så det installatøren som gjør det, men, men man kan også gjøre dette selv selvfølgelig. Da begynner jeg å velge de enhetene som står her. Vi ser her står det jo for eksempel varmekabel, bad, første etasje og så videre. Og der sitter du da en sånn heated sånn termostat. Og det den da som dukker opp her. Så når jeg velger den veien, så betyr det at jeg ønsker at den med I den tjenesten. Og så har jeg også mulighet her til å si om det noen timer I døgn jeg ikke vil måtte benytte den tjenesten. Og I det neste, det tredje bildet her, så velger jeg da hvilken operatør. Hvem det jeg vil ha disse tjenestene fra? Nå står det Future, men her vil det også komme da ulike strømselskaper, som jo en del av det dere jobber med, å få dem inn på tjenesten. Sånn at man vil ha flere å velge mellom. Ja. Og så dette bildet da, da helt til høyre, her, her legger man da inn det som heter målepunkt-ID. Det en viktig identifikator for, for å identifisere huset ditt. Det står jo da på fakturaen fra strømselskapet eller nettselskapet. Og så kan man også taste inn da en, en GPS-posisjon hvor man. Og da når man trykker lagre, så man egentlig I gang. Og mer... Det kan jo virke litt grann, kan det komplisert å, å sette opp her, men dette jo informasjon som alle, alle har. Yeah. Og basert på det, da, så begynner jo systemet å jobbe og se på liksom, hvor, hva det du, du, hvordan bruker du strømmen I dag. Og så må jeg legge til at det hele forutsetter at jeg da har installert en sånn enhet I AMS-måleren min, en sånn såkalt HAN-enhet. Typer puls eller lignende sånne typer liksom, løsninger, sånn at vi har den strømmen fra, fra strømmåleren. Det en viktig absolutt, faktor å legge til her. Mm. Og her sånn, har du også muligheten til å fortelle hvilke timer du har lyst til å være aktiv, ikke sant? Og da kan du, hvis du har ønsker å reservere enkelte timer, så kan du gjøre det. Absolutt. Mm. Så, og et, en viktig faktor å legge til her også at når man da legger inn den type informasjon, så betyr det at det jo total forbruket for en time, og det det som vi såkalt aggregerer opp, de enhetene her man jo valgt tre varmekabler, så det summen av de tre varmekablene som vi da kan flytte over I systemet deres, sånn at vi kan se litt om dette. Det altså ikke hver enkelt enhet, det ingen som kan se om du har på varmtvannsbeholderen, eller om du har på elbilen. Nei, og her har det vært en viktig del for oss også, å holde oss innenfor det, disse regelverket for GDPR og deling av data og så videre. Mm. Så, så det det såkalt aggregerte data. Så kanskje du forklarer litt hva vi ser her nå? Ja, det vi ser I bildet her nå, det jo data fra en av kundene, og det det for helt riktig som vi blir sagt, at det aggregerte verdier. Og det, det som interessant her at for å kunne tilby fleksibilitet, så må vi også vite noe om hva vi tror forbruket skal være. Og på Futurism sine enheter så har de da en egen algoritme som beregner det vi kaller en sånn estimert fleksibilitet og en estimert baseline. Den det en interessant måte, den forteller da hva gatewayen selv har beregnet at forbruket skal være fram I tid. Så det går gjerne dag eller to fram I tid. Og det kan vi bruke når vi da såkalt aggregerer alle forbrukerne opp, så kan vi fortelle nettselskapet eller strømselskapet hvor mye fleksibilitet har vi I Future Home Poolen frem I tid. Hvis vi ser på, hvis vi tar frem neste figur, så vil vi ha lagt på den samme, de samme dagen, men, men da har vi også lagt på målingene. Da kan man se at målingene treffer ganske bra med, med baseline. Det litt forsinkelse I bildet, så jeg vet ikke om dere ser det, men jeg tror dere ser det nå. Da, da ser du den figuren på toppen der, det da overordnet, overordnet forbruket I huset. Så det, huset ligger og svinger rundt 3-4,5-5 kilowatt. Og så ser du den røde, som det faktiske. Og man kan se at det ikke mange kilowatts avvik. Og, og, og hvis man har da flere hundre av disse her, så har man et godt, godt estimat på hva forbruket skal være, og det, det den fleksibiliteten vi kan tilby I markedet. Så denne gule og altså de to linjene nederst kan du si. Ja, da har man jo selve fleksibiliteten. Så en ting jo hva forbruket I hjemme, det den, de to øverste grafene. Men så det jo hva som beregnet fleksibilitet, fordi man, det jo ikke slik at alt forbruk fleksibelt. Der har Futurism utviklet egne algoritmer som gir oss tall på hva de mener tilgjengelig fleksibilitet.
Og i dette tilfellet så det da tilbake til de tre varmekablene da, som vi valgte i sted, som da knyttet opp her, så vi, det betyr at vi, altså i dette systemet så har man jo ikke mulighet til å styre noe annet. Du kan ikke skru av noe folk lager mat, eller noe folk lager bil, for det var ikke en del av de enhetene som ble valgt, så det bare de enhetene som velges inn, som også da vil dukke opp her som styrbare. Absolutt. Og så det, den forskjellen er jo da, differansen der er jo at det er masse forbruk i bygget som man ikke får lov til å styre. Men klart, vi tror jo i fremtiden at stadig flere av disse komponentene kan la seg styre, og der, der har jo dere mange forskjellige enheter på veien, men i hvert enkelt hjem så vil det alltid være en differanse mellom hva som er fleksibilitet og hva som er tilgjengelig, eller hva som er totalforbruket da. Ja, og hvis vi bare kommenterer dette bildet her opp til det å kalle verdien av å flytte forbruk, som vi var til å begynne med, så betyr jo dette her at det, det synlig jo også at her kunne jo egentlig, selv om brukeren ikke vil være med på den, kalle det litt sånn fremtidige tjenester, så ligger det her potensialet for å si at jo, når strømprisen er høy, så kunne jo jeg flytte på det. Og da kan vi bruke logikk inne i FutureSlam for å måtte gjøre det samme, for å se, er dette noe jeg også kan kalle det redusere på strømregningen min da. Så, så her finnes det flere måter å ta det ut på. Ja. Ja, for de samme enhetene kan jo styres av, av FutureSlam Gateway til andre ting enn Flex, og som du nevner eksempelvis maksimal effekt, eller rett og slett ha en timer som justerer ned termostatene på dyre timer. Ja, og det er jo enkelt å sitte inne i FutureSlam, så kan du lage deg en automasjon. Du sier at nei, mellom strømprisen er alltid høy på morgenen, så da vil jeg ikke ha varmepumpe på den akkurat da. Eller man kan få mer avanserte liksom, deler som tar for seg dette her. Men hvis vi da hopper litt inn i og ser på det neste bildet her, Kenneth, så har du også tatt med et eksempel, ikke fra denne privatkunden, men fra et annet sted hvor man kobler ut laster. Ja. Dette er eksempel fra Nordflex-prosjektet, hvor en strømleverandør har lagt inn et aggregert bud. Da. Dette er en såkalt, vi kaller en trade-rapport. Og den viser da hvor mye, man ser en sånn klar dipp i forbruket der, altså hvis man ser klokken 8, så skjedde det et eller annet. Man ser man har en sånn farget kolonne eller farget søyle, den viser at her har vi hatt en utkobling. Og så nedenfor der kan man også se assets, så her er det, man kan se for at dette er jo da tre forskjellige laster som er i et bygg, men det kunne vært akkurat, det er akkurat samme prinsippet for en portefølje av FutureSlam laster da. Og så den slik rapport genereres da og sendes til til nettselskapet for å dokumentere at man har koblet ut. Og i dette Nordflex-prosjektet så betaler jo nettselskapet penger for at du skal redusere forbruket ditt i gitte timer. Så i akkurat dette konkrete tilfellet så har de lagt 4500 kroner på bordet for å få, per megawatt da, for å få en utkobling. Så men klart, det blir andre tall når man snakker privathusholdninger, men selv om en og en ikke er stor nok til å delta, så er en måte en portefølje av forbrukere mer enn stor nok til å delta. Og da kommer vi jo liksom inn på noe ganske spennende, for det du toucher inn på nå, det er at det må endres markedet litt. Sånn vi kjenner i dag, er jo at vi får en strømregning når vi bruker strøm. Mens det du sier nå, det er at hvis noen gjør at jeg ikke bruker strøm på akkurat det tidspunktet, så kan jeg til og med få betalt for det. Absolutt. Så regningen din vil inneholde, fremtidig regning vil antagelig både inneholde kostnadselementer, men også inntektselementer. Det er jo ganske interessant. Da begynner vi å liksom snu litt rundt på det vi tenker om strømleverandøren i dag. Tror du det er mange strømleverandører som kommer til å tilby deg det? Det er jeg helt sikker på. De som ikke kommer til å, de som slutter, eller det vil si, ja, det er jeg helt sikker på, og de som ikke tilbyr den type tjenester kommer nok ikke til å være her om 5 år. Det er min påstand. Dette her kommer til å være helt mainstream. Ja, så du tror dette kommer til å gå ganske fort. Tror du det kommer til å se mange av de, eller flere av de allerede nå i 2021? Det tror jeg og forventer jeg. Ja. Og det er jo også litt at vi, grunnen til at vi har lyst til å fortelle litt om disse kalle prosjektene vi er involvert i. Og så forstår vi jo at dette er, kan jo virke ganske komplisert på noen, men det er jo vel så viktig for oss som har fått muligheten da, til å jobbe sammen med noen av disse nettselskapene og strømselskapene, om å utvikle disse nye tjenestene. På ene siden, altså i Porsgrunn og Horten-området, så jobber vi jo sammen med Skagerrak Nett, eller nå Lede, og nede i Arendal, Grimstad, Lillesand, så jobber vi jo dette prosjektet Nordflex, som jo blant annet Agder er en sentral, eller Agder Energi er en sentral del i, som bruker det av Nodes.
Og det, der det jo litt ulike metoder, og i tillegg til det så har vi også et tilsvarende altså prosjekt i Fredrikstad som heter Migreflex. Som også har gjort veldig mye rundt nybygg. Og dette gir jo muligheten for at vi også kan være med og ta frem litt av disse tingene her. Så avslutningsvis så tenkte jeg bare konkret her inne på, liksom, ja, hvis du bor i Porsgrunn, eller har du lyst til å være med på dette, så går du da på nettselskapene sine sider, melder deg på. Hvis du bor i Porsgrunn, Grimstad i Lillesand, så har du nylig også stått en artikkel Arendal. I... Arendal. Arendal, Grimstad og Lillesand, for å få det riktig. Takk. Så har du også stått litt artikler i lokalavisene der om hva man kan være med på. Men da kan du også gå inn på Futurom sin sider og benytte tilbud der, som er en ferdig installert løsning til sluttbrukerne, hvor du kan styre tre energienheter, og alt dette blir da koblet opp, og du i tillegg kan få litt betalt når du da selger den fleksibiliteten. Og det er jo ganske spennende. Dette er jo ting du kan være med på i dag. Og det gjelder jo om du har hus eller hytte i området. Og så kommer det også mer direkte eller konkrete tilbud da i Fredrikstad nå snart. Men det vi da kommer litt tilbake til, det er liksom hvor... tror du dette er mange husholdninger, mange forbrukere som har lyst til å være med på det? Ja, så jeg tenker at med en sånn smidig løsning som dere har i Futurom, som måtte er å tilby egentlig et smart hjem, hvor man på kjøpet får smart strømstyring, så jeg personlig har jo selvfølgelig gått anskaffelse av en Futurom Gateway. Jeg synes det var veldig lett å sette opp. Jeg tror veldig mange kommer til å begynne seg av det. Jeg kan ikke skjønne hvorfor ikke. Det er veldig lavt hengende. Det koster ikke mye, og man er med på en dugnad her og hjelper nettselskapene og Statnett å drifte nettet på en mer kostnadseffektiv måte. Hvis man ser på de litt sånn, kall det nære gevinstene, da, for det er lett å tenke at ja, altså, jeg eier jo ikke nett, og ok, jeg betaler nettleie, så kanskje den kan bli mindre og sånn, men det er jo flere som har utført, altså, kall det, om det er forskningsprosjekter eller tester, da, for å se på hvor mye kan vi redusere forbruket. Og i hvert fall flere av de testene vi har vært med på viser jo at bare ved å kalle installere et smart hjem og sette på noe energistyring, enten om du gjør det da selv, eller om du får hjelp av elektrikeren, så ligger det en mulighet for i hvert fall å redusere forbruket innenfor 10-15%, da, rett og slett enkelt. Og i tillegg så har du fortalt oss om i dag hvordan man kan øke det ved å også tjene noen penger her. Bra. Jeg håper da vi har fått belyst litt av noen fremtidsmuligheter. Tusen takk for at du stilte på i dag. Bare hyggelig. Takk for oss. Ta gjerne kontakt med oss på futurom.no.